Nå er det slik at vi får lov å gå rett inn, da. God morgen alle sammen, og velkommen til en ny videovlogg. Eller vlogg, hvis vi skal kalle det på den måten. Nå skal jeg opp til Nordic, fordi nå skal vi møtes der, for vi skal ta bussen der til Bø, eller sommerland i Bø. Og jeg har jo tatt med sekken med badebukse og håndkle. Og ja, været er faktisk veldig fint nå. Det er ikke direkte varmt, så jeg vet ikke helt om jeg skal bade eller hva enn jeg skal, da. Men jeg vet at jeg skal være på Nordic 8:30. Og klokken er, det er 15 minutter til da, cirka. Og det tar sånn cirka litt over 10 minutter, tror jeg, og kjører opp. Eller kjører opp, men tar bussen, heter det kanskje. Og bussen har enten akkurat gått, eller dratt. Og det skjer hele tiden. Jeg tror jeg må lære meg å se på busstider. Fordi jeg er ekstremt dårlig når det kommer til å busstider og den slags ting. Men dette blir en liten sånn der reisemontasje det. Og så ses vi på Nordic, og så ses vi da på sommerland i Bø. For det her blir spennende. Da har jeg stått der litt da, og bussen kommer jo ikke. Så da har jeg bestilt meg taxi, og jeg tror det er den taxien som kommer der. Jeg er skikkelig megastresset. Det er den taxien der, så da får vi gå inn på den taxien, så det her blir bra. Oh, jeg rakk det! Taxi og... Det går ikke noen busser fra meg i dag, tydeligvis. Nei. Nei. Det er jo veldig, veldig smart. Nå har vi forresten opp samme. Hei, hei, så er jeg fremme. Det er jo Christian. Hei, Kino. God dagen. Går det bra? Ja, jeg er stresset. Ja, jeg har vært på jobb og sånn allerede. Hvordan kom du inn? Buss, T-bane, ikke tog, for det gikk ikke. Nei, det går ikke... Er ingen på kontoret? Kim. Kim, ja. Får jeg si hei og hå og sånt. Han er inne og lager kaffe. Kaffe, kaffe! Nei, han var, ja. Hva synes du om kaffe? Bra, takk. Det var bra at du sa at vi kunne gå inn og drikke kaffe. Ja. Det varmer litt i hjertet. Det er varme. Ja. Det har jo kommet litt flere folk her. Ja, kjekt de her her. Hallo! Jeg er ikke så veldig vant til å få et kamera sånn rett oppe i trynet helt da. Sånn random, men... Nei, ikke akkurat det der oppe i trynet. Jo, det der var faktisk ganske nærme. Jeg kan vise nærme. Jeg er vant til det, så er det ganske mye. Du er vant med det. Jeg er vant med det. For du pleier alltid å gjøre det. Du blir litt rød i trynet. Så stapper du bare en kamera oppe i trynet her. Du har 10 sekunder å si nå, da. Kom igjen. Hallo! Sjekk ut kanalen min. Nå ble jeg klein. Jeg pleier aldri å si sånn generelt. God morgen, god morgen. God morgen. Hun Ellie er skikkelig baken. God morgen. God morgen. Hvordan står det til med dere? Ta han der da. Han er litt overlegen i dag da, men... Han er litt overlegen. Jeg er ikke overlegen! Kasper! Nå får jeg dårlig samvittighet. Jeg måtte hilse på deg. Da må du dabbe. Da har du tillit. Ja! Skal vi ta buss? Hvor ble jeg han jeg skulle... Hvor ble jeg av Christian? Der var Christian. Hallo! Der er vi klart. Er du klar? Klar til avgang. Hæ? Klar til avgang. Ja. Ja, eller avreise heter det vel. Så har vi igjen da, nok en gang da, Sondre og Pappa. Dei, hei. Hallo! Nok en gang. Så har vi da de der... Og så har vi Daniel Lange da. Oi. Daniel Lange. Kastel. Da er du en av gutta. Jeg er en av gutta. Jeg er en av gutta. Jeg er en av gutta. Ja, hallo alle sammen. Velkommen på denne bussen som skal ta oss til Bø Sommerland. Mitt navn er Kim Køste, og jeg skal være kommunikmanager på dagen. Savner du noen? Nei, vi mangler ingen. Nei, men det er kjempefint. Jeg kommer til å kjøre i en bil ved siden av, i tilfelle noen... Måtte brekke bein eller noe sånt, og måtte haste faktisk til det nærmeste sykehuset. Og da sitter man på bussen fra Nordic Screen. Det tar cirka 2 timer cirka, til Bø. Og det er langt, altså. Og jeg blir jo veldig, veldig kjapp bilsjukk, så det blir spennende. Jeg heldigvis med meg litt drikke og litt brus til, for jeg blir kvalm, da. Da har jeg fått selskapet Christian. Halla!
Eller jeg tvang han til å sitte ved meg, men det går bare greit. Ja, det var liksom sånn, du sitter ved siden av meg. Ja, ok. Ja, hadde ikke noe valg. Han hadde egentlig lyst til å sitte med en annen. Nei, det går helt mye. For det er oddetall og partall, og det her blir partall. Ja. For jeg kommer alene, og det er oddetall, så det er litt kjedelig. Det er sant. Ja. Så er det bedre å sitte siden av deg. Det er det. Det er jo liv og røre, og det er jo mange andre her borte som har jo de der, vet du. Så der borte. Stellan er i nærheten. Nå går du og sender den tilbake. Nå går du og sender den tilbake, og så sier du etter andre ting, og så sender du etter andre. Ok. Hei, vloggen til Kasper. Jeg er Selena og fikk ut solpinsingen, om dere kan følge meg der, fordi jeg er sånn så kul. Her har vi Markus, eller Deilig. Og så har vi alle bussen bak her, og jeg vil bare si at dere må huske å like vloggen til Kasper, for den er alltid bra. Nå kan vi sende den videre. Er det noen som vil ha vloggen til Kasper? Fritt fra vloggen. Hallo alle sammen! Hei, Sam. Det er vloggen. Vloggen til han der, hva heter han? Kasper. Sorry, Kasper. Kaspers vlogg. Ja, når du ser dette, Kasper, da, så må du huske at jeg er skikkelig glad i deg som kompis. 10 år sammen, vet du. Så skal jeg sende kamera videre. Jeg lå til meg til et hjerte. God dagen. God dagen. Hva har vi kommet fram? Det var faktisk jævlig deilig vær. Det var deilig vær, altså. Ja, prinsen din er skitten. Ja, den er alltid skitten. Sånn er det når man er litt bedre. Mye bedre. Ikke så mye. Men jeg skjønner ikke hvorfor fokusen har blitt, altså autofokusen har blitt svart. What? Hæ? Åja, dæven, det var det. Jeg sa at du skulle minne... Hvor fant du den? I bussen. Ja, jeg sa til meg selv at jeg skulle prøve å huske mobilen. Men så glemmer jeg mobilen hele tiden. Det er sånn, nei! Men tusen takk. Bussturen gikk jo ganske greit. Kan ikke... klage over bussturen. Litt småkvalm. Småkvalm og småkvalm. Kvalm, kvalm, kvalm. Jeg blir alltid kvalm på bussturen. Nå skal det bli enda mer kvalm, men du skal spy i spykassa. Så hvis du ser her da, så er det allerede på buss 1. Det har vært 2 busser, tror jeg. Nå er det slik at vi får lov å gå rett inn da. Hva tenker du om det? Jeg liker å bare gå rett inn. Hvertfall når fansen står på utsida og venter. Ja, det er alltid greit å gå seg inn. Nå går vi bare gjennom her, så det er veldig enkelt. Så er det, ser du det at det er jo folk her, så det er alltid spennende. Har du fjernet trollet, Martin? Ja, det var trollet som stod akkurat der. Trenger ikke troll når du er. Da har vi kommet frem til der såkalte YouTube-meetupet skal være. Om et kvarter. Om et kvarter, og allerede har jo dukket opp litt folk allerede. Jeg vil si det. Og jeg leste jo på værmeldingen i går, det skulle egentlig være oversky og ikke så varmt, men jeg føler at det her var langt, langt innenfor. Ja, bare å kle seg og ja. Få litt sol på kroppen, tror jeg. Jeg tror det blir fort solbrent her for dere som kanskje... Ikke er så glad i sol på en måte, eller tåler sol. Det sto i mailen da, husk solkrem. Du gjorde det, ja. Ja, og håndkle. Det var ikke noe badershorts, men håndkle var viktig. Så her skal du ikke ha badershorts, men du skal ha håndkle. Og det er jo litt folk her. Og du har jo han. Nei, det er ikke han. Nei, går det bra? Ja, det gjorde det. Det går fint, det er varmt, det er bra, det er stemning. YouTube Norge om slik. Ja, du skulle også være med. Ja, jeg skal være med. Så... Hei. Går det bra? Ja, det går veldig bra. Så... Hva er planen din i dag da? Ha det gøy. Hva er du helst ikke vil ta her? Magesyke. Det vil si at han skal ta den. Vi drev å slutte seg på om magesyken som er bak bakgrunnen her er åpen. Men... Hva vet du ikke? Hva tror du? Grunnen til at jeg ikke vil ta den mest, er fordi det ikke er vann på nå. Det er jo dritvondt å skrive inn igjen da. Det er ny design. Magesyn uten vann. Ja. Au. Nei. Og du må skli på magen ned. Du har en sånn sår nedover hele. Det kommer blod. Ja, det heter jo magesyn. Hvorfor skal ikke du skli på magen ned da? Det blir jeg på. Ja, ikke sant. Synes det er veldig rart. For deg. Nå har jeg sikkert pølse mellom alt sammen.
Jeg tror Lav 86 på YouTube. Abonner! I have the skills to pay the bills. Hvordan går det, Teddy? Jo, det går bra med meg. Så kul du ser ut i dag. Du var jo med søstra di da. Ja. Skal vi si til jo? Der! Hallo! Jeg vet ikke helt hvorfor jeg tog til overgangen, for de står egentlig veldig nærme hverandre. Ja. Men hvordan går det? Det går bra. Jeg gleder meg veldig til i dag da. Men jeg skal ikke sove. Du har sovet lite, har du ikke? Ja. Som vanlig. Hva sier en klok bror til det? Det er et jævla dårlig valg. Søvn er veldig viktig. Det er veldig viktig å sove, selv om du skal på meetup. Det er veldig viktig å huske. Og selv har jeg ikke sovet mer enn 6 timer, for jeg har gledet meg så mye. Nei da. Nei, jeg har bare ikke sovet lenger. Nei. Søvn min enn deg. Ja. Aha. Du skal vise meg da. Oi, du. Ja, men da ser jeg ansiktet han. Ja, da må du se bakover da, sånn, dere. Nei. Sånn da. Sånn da, gjør sånn. Sånn da. Der. Se kamera! Der. Det er tungt, ja. 50 kilo! Der. Altså, veier jeg mer enn deg. Det er så jævlig bra, vel. Ja, det er så jævlig bra, vel. Ja, det var. Det er kult, ass. Det blir bra, det der. Det er jo så mange kule. Jeg vet, jeg må spise litt mer. Nei. Da har vi Anne og Kristian som skal ta og ha kappkjøring på hvem som da kjører lengst. Så det blir spennende. Hæ? Er det sterkere strøm der? Det er svakere strøm her. Kristian kan matte. Å, skynd deg med deg! Heia, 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 heia! Var det så sterkt? Nei, Kristian. Yay! Nå begynner dagen vi over. Ja, deilig. Og kommer bussen snart, og vi har vært rundt og sett på mye fint der. Vi har sett på forlatt, forlatt badested. Nei, ikke badested, nei, spillehall. Spillehall og Tivoli. Las Bøgas heter det. Ja, Las Bøgas. Mm. Og det har vært kult å kunne lage en kortfilm der, men vi får se hvor lett det er å få til det. Det blir ganske dyrt da, hvis du skal leie stedet. Ja, det men du har jo alle rekvisitene ferdig. Det er nettopp det. Ja, så det er, du trenger bare lys og sånt, det er det du trenger, ikke mer enn det. Ja, og det er strøm der oppe, så du har alt. Så hvis du ikke har vært på Sommerland i Bø, så burde du dra dit, fordi det er veldig mye du kan gjøre her. Men jeg tenkte å avslutte. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta like video med en hashtag tommel opp. Gjerne å sjekke ut Chris, Stian og alle andre som er nede i kommentarfeltet her. Ikke glemme å sjekke ut Sondre og Fats. Link og sånt er i beskrivelsen. Vi har jo også nådd 31 000, så det er nice. Super nice, faktisk. Det er veldig nice. Og for dere som ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det sitter så pris på oss. Så snakkes vi. Ha det.